Jag bor med programledare. Hallå allesammen, idag tänkte jag ha en film. Jag filmar med telefon, därför kan det hända inte sett in i kameran till jag har sett mig själv väldigt och väldigt ofta. Det är vanskeligt att göra det. Visst bråkar väldigt så är det fri att laga mat. Jag är väldigt, väldigt brun. Jag smorte mig en salbrunskräm igår kväll och jag har sköljt av en M-cell-tun. Jag fick... Se på det här. Jag fick tillfälligtvis en prøve på en foundation på jobb. Noen dager, eller en uke før eller noe sånt, før jeg kjøpte selvbrunning. Og den var alt for mørk for meg. Men nå når jeg så tan, så den perfekt. Eller den er jo brun, men jeg jo brun, sånn at det går jo greit. Jeg lager mat, som sagt. Kan vise at jeg har laget. Her har vi en brødskiv med en halv avokado på. Og så har vi et stekt egg og kylling. Grunnen til at jeg kjøpte, nei, til at jeg spiste kylling til frokost, er fordi jeg tok ut en kyllingfilet av fryseren. Så i stedet for at den skal ligge opp i dårlig, så spiser han den nå. Det gjør ikke noe. I dag er det fredag, og jeg har full dag. Jeg skal filme en video, faktisk. Nå, rett etter at jeg spiser, la meg smike meg, så skal jeg filme inn. Og så skal jeg fære til Maja, for hun er alene hjemme, så hun vil at jeg skal komme på besøk til henne. Det er jo kjempefoselig. Jeg fikk melding hos henne nå, klokka 9:15 kommer hun snart. Så jeg tror hun venter. Og så skal vi fære på City Nord og spise middag der. Jeg skulle til City Nord egentlig i utgangspunktet, for jeg skal kjøpe meg litt klær og se om jeg finner litt undertøy og litt sånn her. Jeg vil bytte ut masse av undertøyet mitt, for det er så mye gammelt. Og så skulle mamma de og spise middag på City Nord uansett, så da blir jeg med de, og så skal jeg shoppe litt på City Nord, og så får jeg helt inn til byen, og så skal jeg på kino med Solveig, og så skal vi spise sushi etterpå. Så det er bare, bare bra ting som skjer i dag. Først er det frokost. Jeg kjøpte denne yoghurten i går, jeg har ikke sett den før, jeg tror jeg har hørt noen, det er Yoplait, dobbelt 0% protein, pluss det er mer protein, jeg vet, det er sitronsmak. Og det er jo godt, jeg elsker sånn synlige ting, ja. Synlige ting. Jeg glemte av å se hvor mye protein det faktisk er i det. Skal vi se, per bagger er det 9,9, og dobbelt 0,5. Jeg vet ikke hva jeg kaller det. Jeg har en vanlig pakke her også. Se forskjell på, sorry at jeg filmet den her. Er det 5? Så det er jo 4, nesten. Det er nesten 5 gram mer i et bagger, og det er kjempebra. I et så lite bagger, så er det 9,9. Det er bra. Det jeg egentlig hadde tenkt å si, jeg vil bare oppdatere litt på sånn trening og kosthold og sånn, fordi jeg... Når jeg filmet før, så har jeg snakket veldig, veldig mye om det, og nå vil jeg gi en liten update. Kostholdsmessig... Akkurat nå følger jeg ikke If It Fits Your Macros. Jeg tar det etter dagsform, hvordan jeg føler meg, hva jeg har lyst til å spise, hvordan aktivitetsnivå jeg har den dagen, og hvis jeg vet at jeg skal spise masse drit eller ut på byen eller uansett, så spiser jeg litt sunnere. Så jeg tar det litt mer avslappet enn jeg har gjort før. Og jeg føler meg kjempebra. Jeg føler at jeg har mindre fett nå enn jeg hadde. Jeg vet ikke om jeg har det, eller om det er bare hvordan jeg føler meg, men jeg føler meg mye bedre enn da jeg telte makronæringsstoffene. Jeg har ikke så mye fokus på det, og det er egentlig kjempedeilig. Jeg forventer ikke å få sånn superbra resultat, siden jeg ikke... Jeg er så veldig nøye med maten, men føler meg overraskende bra. Så den dagen jeg har lyst til å få bedre resultat og fortere resultat, eller uansett, så begynner jeg igjen. Men akkurat nå så er det helt greit, for jeg har ikke lyst på å bare drikke meg hele tiden, som jeg veldig ofte har når jeg ikke er så streng. Så med det, så spis nå.
jeg spiser ikke usunt hele tiden, det gjør jeg ikke. Sånn som nå har jeg spist masse, masse proteiner. En kyllingfilet, et egg, og nå spiser jeg den her, så det masse proteiner. Men jeg skal spise middag, eller det blir jo lunsj og middag ute på restaurant i dag. Og da blir det som regel litt mer av karbohydrater og fett, som regel. Treningsmessig, jeg har akkurat det samme programmet jeg hadde sist jeg filmet. Det har jeg hatt i ganske mange uker nå, men jeg er så fornøyd med det. Så jeg skal beholde, jeg har tre, det er en tre split. Jeg har tre program der jeg trener tre deler av kroppen hver gang. Så får jeg trent hele kroppen. Nå, de to siste ukene, så har jeg faktisk trenet styrketrening fire ganger, eller fem ganger faktisk forrige uka. Så da har jeg jo fått trenet noen muskler mer ganger denne uka, men det er bare bra. Men herregud, jeg merker også, jeg ser det så mye på mange plasser at jeg har fått mer muskler, og jeg har blitt sterkere og har bedre teknikk. Så jeg skal beholde, hva heter det, grove skistene, så å si, av programmet mitt. Så skal jeg endre noen små ting hvis jeg vil endre litt, for jeg vil trene litt mer rygg. Det vil jeg bli litt sterkere i, og ja, rygg egentlig. Jeg har jo hatt kjempelenge så har jeg hatt fokus på rumpa, og den har blitt større og fastere. Jeg sa jeg skulle få Kim Kardashian. Jeg er ikke helt på Kim Kardashian enda, ikke helt, men I'm getting there. Men ja, som sagt fornøyd. Så jeg tror ikke jeg skal ha så mye fokus på rumpa som jeg har hatt. Men jeg skal selvfølgelig trene rumpa. Jeg elsker å trene bein og rumpe. Men jeg skal ha hovedfokus på rygg. Så sånn er det. Alt i alt, jeg føler meg kjempebra. Jeg er kjempefornøyd med mat og trening. Så ja, og det er også jeg trener på Stamina Hot her på hotellene. Og det er et kjempe lite treningssenter, og det er kjempe lite folk der, og det er så deilig. Og i går da jeg var der, så hadde jeg fått inn til knebøystativ med til stang, for de hadde bare ett knebøystativ og en benkpress. Sånn at folk, hvis de skulle ta markløft mens noen andre gjorde knebøy, så måtte de ta benkpress, men nå har de fått den til, og det er kjempebra. Så ja. Så nå har jeg filmet sittende i videoen, det ble en Q&A, og jeg kom på da jeg var ferdig å filme at det der er min første sånn ordentlig Q&A. Det er det kamera egentlig der. Den er så svær denne skjermen. Jeg vet ikke om jeg har visst telefonen min til dere, men der er den i hvert fall, der er dere. Jeg kjøpte meg tre deksel da jeg bestilte. Da jeg bestilte telefonen kjøpte jeg tre deksel samtidig. Det ene er dette, så cool. Det andre er dette, så fint. Her er det som var på telefon, gull, det var veldig fint. Og så kan jeg vise dere i speilet det som er på nå. Der ser dere det jeg har på nå, og det er et maleskrin. Veldig fint. Sånn her ser det ut. Der jeg filmet, jeg har sett telefonen der, så her er vinduet. Og speil, sånn at ja. Så har vi utsikten min. Jeg er så fornøyd med kamera på denne telefonen. iPhone jeg hadde var iPhone 5. Og det var ikke så bra kamera, det var helt greit. Men filmen var helt ræva på det, så ja. Nå skal jeg fære. Jeg tror jeg skal ta med meg litt kaffe på termokoppen min. For jeg skal til Maja, og hun er alene hjemme, så det er ikke noe kaffe der. Her var det mørkt. Så nå er jeg hos Maja, og jeg sendte henne melding, hun svarte ikke, for jeg spurte om hun ville sykle mot meg, og mobilen lå ikke der. Og så begynte jeg å ringe henne, så tok hun ikke telefonen, og så kom hun hit, og så ringte jeg på, og så kom hun ikke. Hørte du at jeg ringte på to ganger? Ja. Nei, ikke to ganger. Jo, jeg ringte på to ganger. Først ringte jeg på, og så sto jeg der kjempelenge og bare, hva har skjedd? Nå er hun død. Nå har hun druknet i do. Og så ringte jeg på en gang til, og da hørte jeg sånn. Så det var bra. Da ble jeg litt roligere. Men se her hva Maja har. Skoledagbok! Top girl! Det var topp. Det er kult.
Jo. Veldig kult, så nå skal jeg skrive den på vennesiden. Ja. Der er mamma. Der er mamma. Nå skal jeg skrive. Ok. Her er Finn og Mikko. Og Mikko har lyst til å leke. Der er Maja. Mikko er gal i høyre. Er du gal i høyre? Nei, ok, ha det. Nå skal vi fargelegge. Og jeg skal begynne å fargelegge i frost. Og her er jeg. Og der er grønkasse. Og Maja skal være i den der. Den her. Den der? Ja, catwalk-grøn. Så det er vi. Nå er Mikko. Å, her er Mikko. Ok. Ta den nå da. Jeg gjør det. Ja. Og jeg har flettet håret. Hva er mitt håret ditt? Jeg flettet håret henne igjen, så fint. Det var så sykt fint langt hår.